til Numedal. I dag så har vi noen gjester faktisk. Ja. Vi er tilbake i garasjen, ja. Og er så heldig å få noen gjester. Ja, det er vi. Da skal vi ikke gjøre mer enn å bare invitere dere inn. Ja, kom det her er Julius, og det er Svea, jeg har introdusert dere siste gang. Ja, siste gang. Og dere kan sjekke ut den videoen. I dag så er det Numedal vs. Numedal. Ja. Og hva er det vi prøver oss på i dag, da? I dag så var det fotball, så var det. Ja, men i dag er det. Hvorfor dabber du så mye? Og da er det opp til tre, og vi har med oss en gjest her, som heter Chris! Velkommen! Halla, velkommen! Det her er Venturus, og han er bollart kameramann, og han skal spille med oss. Hvordan har livet vært så langt i karrieren? Bra. Det er bra, herlig. Det er bra. Ja. Fantastisk. Ja, og det er altså lillebror til en god venn av vår, ja, oss, ja, som heter Petter. Ja, han er med i skåden til Herman, og han er jo Herman og Olli, og vi er en skåd, og så er det lillebror da. Ja. Chris. Cringe! Ok, vi cringe! Yes, ok, vi kommer oss opp på banen. Ja, kom igjen da, gutta! Folkens, så det var da fotball-challengen. Vi vant endelig, Maga. Ja, vi vant. Vi knuste en 3-2. 3-2, ja. Men så er de her også halvparten av høyden vår, og halvparten av alderen. Nei, det er litt fint. Ja, vi har noen flinke folk her som gav det stille opp. Tusen takk, Julius. Tusen takk for det. Oi! Tusen takk. Tusen takk, Julius. Tusen takk. Akkurat du ga deg stå opp, ja, det er jævlig. Takk for det, takk for det. Takk for det. Ja, det er det. Ok, folkens, så vi snakkes fredag klokken 18.00. Ha det bra! Nei!